det blir ditt ansvar, siden du er helst. Det snakker vi om. Klare? Kjør! Kjør! Shomil. Palchagi Shomil. Her skal jeg skrike. Kjør! En gang til. Kjør! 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 Shomil. Palchagi Shomil. Ja! Første spark kommer med høyre. Rett frem. Den har jeg. Ikke riktig i det hele tatt, Magnus. Så det skal jeg vise deg først. Og så må du ikke ha beina så langt fra hverandre. Så kan du bare stoppe forskningen. Venstre, holdt jeg på til høyre kne, skal fram. Da skal det beinet peke rett fram, så du går derfra og dit igjen. Nå skal kne opp.